hvor mye en størrelse endrer seg I prosent når vi vet startverdien og når vi vet sluttverdien. Og det som er prosentvis endring, det gitt vi den formelen her I prinsipp på side 64 I kompendiet. 64 I kompendiet. Og der det relevant I den sammenhengen å spør, hvilken størrelse skal vi sammenligne med når det prosentvis endring? For det det som relevant å spør, hva skal vi sammenligne med? Og det altså den gamle verdien, eller en startverdien om du vil. Så det derfor det som står nede I kjelleren her, den gamle verdien, altså, eller startverdien om du vil. Og det som står på toppen her, det bare endringer. Slik at denne prosentvis endringssetningen, som vi formulerte I en setning I går, som så sånn ut. Oi, sånn. Der. Den kan vi formulere på en alternativ måte. Fordi at B minus A, den der. Oi, sånn. B minus A. Det bare endringer. Så oppe I toppetasjen, så det endring delt på gamle verdien. Eller endring om du vil, delt på startverdien. Så hvis vi alternativt formulerer setninga, så endring I prosent alltid ut fra det opprinnelige grunnlaget G, altså endring delt på grunnlaget. Så den formuleringen der og den forrige de likeverdige. Og som sagt, et eksempel på dette her var det vi så på I går med KPI indeksen. Og der det viktig å gjøre det her formelt riktig, for når uttrykkene og matematikken og økonomien og logistikken blir litt mer komplisert, så greier vi ikke å ta alt på strak arm. Men hvis vi følger med formalismen og følger maskineriet, så greier vi å løse mye mer komplekse oppgaver enn den enkle oppgaven som vi så på I går. Det grunnen til at vi skyter litt spurv med kanoner og gjør det litt komplisert, sånn som det helt riktig ble sagt I salen I går. Vi gjorde det litt komplisert I går, litt unødvendig komplisert når det var en så lett oppgave. Men som sagt, hvis vi kan det her for det lette, så greier vi også å gjøre det her for det komplekse, da vi ikke greier å ta oppgaven på strak arm. Det et godt spørsmål. På eksamen blir det spurt om, det lov å ha med formelhefte? Og svaret på det ja. La meg si en liten ting. I den sammenheng, ved at hvis vi går inn på HiMoldeX og I moldex.no og så går vi på alle emner og så går vi på mattekurset og så går vi på materiell for emne og så går vi på dokumenter og så går vi på 2012 Og der har vi nok dette formelsamling 2012. Og den formelsamlingen der, den består I alle de ligningene I kompendiet, både I forkurset og I hovedkurset, som det står en ramme rundt og med rød skrift, for eksempel kvadratsetningene, sånn som dette der. De får dere med I et eget formelhefte som lov å ha med på eksamen, og dette skal jeg orientere om når vi begynner etter åpningsuka. Så alle formlene som står I kompendiet, med rød ramme og rød skrift, alle definisjoner, alle læresetninger, kvadratsetninger, sum av brøk, potensreglene, kvadratrotsreglene, alt sammen, putta inn I en formelsamling. Og den får dere med dere på eksamen, og jeg kommer til å legge ut den formelsamlingen etter hvert, når kurset starter.
Ja, og det får også lov å ha notat, egne notater i formelsamlingen. Det lov. Vi skal orientere mer om det når vi starter hovedkurset om en halv uke. Ok. Da skifter vi litt gir og går på side 67 i kompendiet. Funksjoner. Nå kan det hende at dere opplever at det går litt fort her nå, og det kan hende at det gjør. Men som sagt, dere får stoppe med litt hvis dere synes det går alldeles over stokk og stein. Men en del av det her har vi faktisk gjort før. Vi har snikinnført mye av funksjonsbegrepet allerede i kapittel 1. Så det ikke helt usant å si det at vi skal delvis ha repetisjon nå. Allerede. Og igjen, når vi skal ta hovedkurset, så repeterer vi en gang til og starter på side 1. Så det kan hende vi får se hvordan tempo vi har da. Det får vi være med å bestemme alle sammen. Side 67, definisjon av en funksjon. Det veldig teknisk, men jeg vil bare skrive ned slik at vi har det. Og så skal vi regne eksempel i stedet for det sier oss en del mer, og da skjønner vi også definisjonen. En funksjon, y lik f av x, en funksjon av x, hvor en verdi x kun, hvor verdi av x kun finnes en og en funksjon, en og bare en funksjonsverdi. Og x-en kalles den uavhengige variabelen, eller bare argumentet, og f av x kalles funksjonsverdien. Så det betyr da, hvis vi bare gjør det veldig skjematisk sånn, og sånn, så har vi x her, og det ser vi, det er variabel, eller vi bruker også å si at det her er en uavhengig variabel, eller bare argumentet. Og her har vi y da, om du vil, eller f av x, y eller funksjon av x med x som argument, ja, så funksjonsverdi. Så det vi har på y-aksen er funksjonsverdi, og det vi har på x-aksen er argumentet eller variabelen, en uavhengig variabel. Så definisjonsmengde, så vi ofte skriver sånn, det er alle tillatte verdier av x. Alle tillatte verdier av x. Ja, jeg vet ikke hvordan vi gjør det her i sånn, kanskje. Og verdimengde, det er alle tillatte verdier av f av x. Altså de tilhørende funksjonsverdiene, tilhørende de definisjonsmengden. Det her er litt teknisk, så vi skal ikke bruke så mye tid på det der, for når vi begynner å regne på det, så skjønner vi egentlig definisjonene. Men det er veldig sunt at når vi har gått gjennom et matematikkurs, så vet vi at det er sånne definisjoner, og vi har hørt om dem, og vi vet at de eksisterer. Så nå snakker vi funksjoner, og det vi var veldig opptatt med i kapittel 1, var å finne nullpunktene til første, andre og tredje gradsligninger. Og så finner vi ut når de skjer med x-aksen. For eksempel om vi har funksjon her, f av x er lik ax pluss b, den er jo linjær, en rett linje, og den har et nullpunkt der, den skjær x-aksen der. Og det som var tema i forrige kapittel, det var å finne den x-verdien hvor den skjæringen foregår.
og så finne nullpunktene. Så det var hovedtema I forrige kapittel, men nå skal vi se på hele funksjonen da. Det nå, y lik f av x lik ax pluss b. Ikke bare nødvendigvis det å finne nullpunktet her, men også gjøre alt det andre rundt det å plotte eller behandle funksjoner. Slik at nå går jeg på en måte litt fort, de skriver ikke ned en definisjon da, for dette har vi gjort litt før. Og så går jeg på konkrete eksempel, for det tror vi lærer litt mer av. For det blir veldig sånn teoretisk dette her da, å bare se på definisjoner og definisjonsmengde og verdimengde. Og der har jeg bare noen eksempel på funksjoner. Hvis vi går helt nederst på side 68, så har jeg noen eksempel på funksjoner. Men nå har jeg lyst til at vi før... Vi går videre, skal stirre litt på disse funksjonene der og se om det sier oss noe sånn umiddelbart. Skal ta den her litt større. Den øverste der, hvor stort, hva stigningstallet til den øverste? Den blå. 2, ja. Når skjer denne rette linja y-aksen? 4, ja. Hva stigningstallet til den røde g av x? Stemmer. Når skjer g av x y-aksen? I null, ja. Stemmer. Er dere som vet hva det punktet der heter i et koordinatsystem? Origo, bra. Origo. Så det her, den her røde, den skjønner vi, den går rett gjennom sånn. Right? Den går gjennom origo, for den går gjennom null. Så det ser vi uten å plotte. Og vi ser også at den positiv stigningstall, for det står en usynlig ener foran der. Her står det en usynlig ener. Men det kanskje veldig vanskelig å se noe grønnfargen der, jeg vet ikke. Hva stigningstallet til den grønne? Minus 2, og hvor skjer den grønne h av x? Minus 4, ja, bra. Og stigningstallet til den nederste lilla? Det null, ja. Der ser du at de var litt snill da, å skrive 0 gange x. Men egentlig så det her bare minus 5. Kunne tatt vekk den der. Den der ikke vits å skrive. Men gjorde det bare for å synliggjøre at det stigningstallet null, for at koeffisienten foran null. Så egentlig så det her bare minus 5 det. Og hvordan vil den være på, i koordinatsystemet? Ja, vil den være sånn? Eller vil den være sånn da? Ok. Er dette riktig? Hvorfor er dette ikke riktig? Ja, for her er den ovenfor. Så må det være negativ. Hva det minus 5, ser vi? Så hvis det her minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, så går linja sånn. Det her y av x er lik minus 5. Ok. Nå har jeg plottet alle disse her i ett koordinatsystem. Så hvis det går på neste side. Der har jeg plottet alt sammen, alle grafene, i ett og samme koordinatsystem. Og da kan vi bare med stirremetoden se noe med like hverandre. Hvor mange metoder og måter har vi? Nevn i hvert fall to måter å finne skjæringspunkter mellom to grafer på. Bare spørsmål. Det er bare et ord på jakt etter her, altså ikke detaljene. Nevn minst to måter å finne skjæringspunktet mellom to grafer på. Skjæringene er når de skjærer hverandre. Ja, ene metoden var algebra. Hva betyr det, algebra? Algebra, ja, altså det regning rett og slett. Det helt rett. Det en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på?
kan faktorisere, ja. Det kanskje litt algebra det her. Hvis vi kaller det 1a, og så 1b, for det også regning å faktorisere. Men da vil ikke mer faktorisere. Kan også gjøres, I hvert fall når det lineære og eller kvadratiske, så kan det være en mulighet. Eller faktorisere, altså, skal vi se nå. Vi må være litt forsiktig her, og vi må være litt mer presis. Finne skjæringspunkt. Ja, du har helt rett, det faktisk det samme, for det å bare finne null det. Det faktorisere. Bare en liten digresjon på akkurat det der. For det å faktorisere og finne skjæringspunkt, det samme metoden som å finne nullpunkt. Skal jeg vise dere hvorfor. H av x like g av x, for eksempel. Det skjæringspunkt. Skjæring. Men hvis du flytter den g-en på andre siden, så det samme som h av x minus g av x like null. Enig? Enda som gjort, du bare flytter den over. For skjæringspunkt betyr jo at de like hverandre. At denne og denne, for eksempel her, lik. Så det betyr at den ene funksjonen lik den andre funksjonen. Det det skjæring betyr. Men hvis vi flytter bare den over dit, på andre siden, så får vi bare h av x minus g av x. Det jo vanlige regler. Right? Så det å finne skjæringspunkt det samme som å finne nullpunkt. Og nullpunkt vet vi hvordan vi skal finne. Bra. Og den andre metoden. Ja, grafisk. En grafisk løsning. Grafisk løsning. Og det bare å gjøre plottinga og bruke stirremetoden. Det rett. Ok, og så det noen spesialtilfeller vi har sett på før. Det skjæring med y-aksen og stigningstallet. Det var noen spesialtilfeller. Vi har ikke lyst til å gå detaljert inn på det, for det har vi gjort flere ganger. Ok. Så går det på side 70. Så folk gir hjelp med å styre med. Jeg forstod det slik at når jeg plottet funksjonen i går, så var det noen som syntes det var litt overkill det jeg gjorde, og noen syntes det var helt greit. Men siden alle detaljene står her, så vil jeg bare gå gjennom litt i detalj her nå. Men ikke skrive alt på tavla, for jeg vil heller ta de oppgavene som litt ny. Og den her egentlig bare repetisjon. Vi skal plotte den funksjonen der og finne stigningstallet. Og da vil jeg at vi skal tenke oss om før vi gyver løs, hva vi forventer her. Forventer vi en kurve som går noe sånn som en kamelpukkel, og eventuelt hvor mange pukler, eller forventer vi noe annet? Linjære, hva det betyr? Første grads ligning, så det rett linje. Og vi vet også hvordan skjær y-aksen her. Så uansett så må vi tegne opp en tabell. Og hvor mange punkt må vi minimum ha i en tabell for å kunne plotte i rett linje? Ja. Men det litt risiko å bare bruke to, så jeg vil i hvert fall 3-4, kanskje 5 punkt. For hvis du gjør en feil, så du ute og kjører med en gang. Men hvis du har 4-5 punkter som vi gjør her, da sannsynligheten for å gjøre feil veldig liten. Og så vil jeg ta litt av detaljene her på
tavla. Eksempel side 70. Eksempel side 70. Ok, vi har plottet den funksjonen der. Og vi vil finne stigningstallet, selv om vi vet egentlig stigningstallet bare for å bruke stirremetoden og se på det, så vil jeg bare vise dere hvordan vi kan finne det her. La oss si at vi har gitt en graf, sånn ser den ut, men vi har ikke fått oppgitt det matematiske uttrykket. Så vi skal finne det matematiske uttrykket for den blå funksjonen der. La oss si at vi ikke vet den der, at den er ukjent, så glemmer vi at vi vet den, og skal vi prøve å finne den. Skal finne stigningstall. Og da ser vi stigningstall. Det er lik. Det er altså et stigningstall, det er et mål på, hvis vi skal tenke i fjellterminologi, eller vanlig hverdagsterminologi, hva er den deriverte, eller stigningstall? Husker dere hva jeg sa? Et ord for en stigningstall. Bratthet. Og det er stigningstallet, hvis vi tar et steg bortover. Et steg bortover. Hvor mye oppover må jeg gå da? Så prøver jeg et steg bortover. Og så her, antall betyr det hashtagget der. Antall steg oppover. Så nå gjør jeg litt omstendelig, sånn som kanskje en påpekte i går ganske riktig, at jeg skyter litt spurv med kanona, bruker atombomber for å ta livet av en floge av og til. Men når vi virkelig skal sprenge ting i logistikk- og økonomisammenheng, så er det fullt greit å ha skikkelig skyts når vi skal gjøre litt større operasjoner enn litt de enkle oppgavene vi gjør her. Derfor har jeg litt sånn overkill og gjør det litt tilsynelatende komplisert og unødvendig vanskelig. Så det er et steg bortover. Det er altså endringer fra x2 til x1. Det er altså endring i x-retning. Endring i x-retning. Og så tar jeg altså endringer i y-retning. Y2 minus Y1. Og denne karen der er 3. Det ser vi. Denne karen der er 1. Denne er 2, og denne er 1. Grunnen til at jeg gjør dette her, er det at dette her danne grunnlaget for definisjonen av derivasjon. Derfor gjør vi dette her som en introduksjon til den deriverte som vi nå snart skal komme til. Og da ser vi det at når vi har funksjonen vår, så
Så den y lik 2x, nei, ax pluss b. Og a'en jo stigningstallet. Slik at den her lik 2 for vårt tilfelle. Og hva b'en da? Er det noen som ser hva b'en her? B i vårt tilfelle, det hvis vi setter x'en lik 0, så det skjæringen med y-aksen. Den oppgaven vi har løst nå kunne ha vært gitt den funksjonen der, og så har vi ikke fått noe matematiske uttrykk. Gitt den funksjonen der og denne grafen her, finn det matematiske uttrykket for funksjon. Dette er måten å gjøre det på. Finn det matematiske uttrykket for den blå funksjonen av x. Nå greier vi også det. Da må vi først finne A, og så må vi finne B. Det er rett. Så vi finner A, og må vi finne B, det er dem vi må bestemme. Så det betyr det å finne Arne, og vi finner Bjørnar. Og Bjørnar er ganske lett, for den ser vi rett av figuren. Den jo minus 1, for det er skjæringen. Hvorfor det sånn? Er det nok så greit å forklare det til meg? Hvorfor minus 1 det der? Hvorfor det slik? Ikke bare si det. Eller hvorfor, hva forklaringen? Du har, hva du sa at? Jo, det er lov å gange x med 0. Altså x'en, x, eller gange x med 0 da, hvis det hadde vært det, så hadde det vært flatlinje. Jo, det er lov å gange stigningstallet med 0, for stigningstallet her er a, og, det er lov, og hvis x'en er 0, så er det lov å gange, lov at x'en er 0. Det er lov å gange med 0, men det er ikke lov å dele med 0. Så spørsmålet, hvorfor ser jeg på strak arm at den bjørnar her er minus 1? Jeg hadde skjermen mye, men so what? Hvorfor det? Hvorfor ser jeg at den bjørnaren her i dette blå tilfellet er minus 1? Hvordan ser jeg det? Ja, for hvis vi nå velger å se på x'en lik 0. Hvis vi skal se, her har jeg kanskje litt plass. Se på x'en lik 0. Se på spesialtilfelle, spestilfelle, x'en lik 0. Ok, når x'en lik 0, da at hva funksjonsverdien da? Når x'en lik 0? Når x lik 0, da vet vi at y lik f av 0 er lik hva for noe? Det er minus 1. For jeg ser det at når x'en lik 0, altså når x'en lik 0, da er y-verdien 1. Ok, så det der hvis vi setter x'en lik 0, så er det bare Bjørnar som overlever. Ok, og for at vi da skal få minus 1 når x'en lik 0, da må Bjørnar være minus 1. Det er lov å si at dette ikke er forståelig. Eller er det greit? Det er litt vanskelig å forstå. Ja. Skal vi se om hvordan vi alternativt kan tenke på det her.
Ska vi se. Tänker om hur ni ska förklara det här. Ja. Ja, jag kan ta och jag bara viska lite här ut här. Så kan vi ha lite mer plats här. Låt oss se på det sånt som detta. Vi har att y eller f av x då är lik ax plus b. Är ni? Så vi ska finna a och b. Det är målet vårt. Finna a och b. Så visst vi vet den blå är, så ska vi finna Arne och Björnar för den blå. Finn a och b för den blå. Ok, det är uppgiften. Finn A och B för den blå. Det är uppgiften. Och så ser vi en gång till här. Låt oss bara pröva på en funktion. Om vi tar f av 0, så betyder det att vi ska sätta x lik 0. Då får vi A är ju whatever gånger 0 plus B. Är ni? Men a gånger 0 är uansett vad a är, så må är det 0 och det här är lik b. Det här gäller alltid för en linjär. Så kommer trickset. Av figuren ser vi att figuren ser vi att f av 0 när x är 0 k y na, då ser vi att den är minus 1. Vad betyder det där? F av 0 är b. Men av figuren så ser vi att f av 0 är minus 1. Vad må då b vara? Pil Björnar är lik minus 1. Så långt så har vi då att f av x är lik a gånger x minus 1. Då har vi kommit halvvägs. Så måste vi finna an. Och det gör vi på den metoden som vi visste i stad. Jag är bara upptatt av att dere förstår det med B först, för att hvis dere förstår det, så vill det att finna an vill vi förstå att det kvart. Ja. Man må ha den grafen för att kunna se eller lösa den där, då. Man tegnar grafen. Ja, som sagt, det jag sa att uppgiften var då, det är att gitt att du vet den grafen där. Ja. Finn då det matematiska uttrycket för den, alltså finn Arne och finn Björnar. Hva var det jeg skrev det her? Ja, jeg tror kanskje jeg visket det ut nå da. Ja, her ser du. Gitt at du vet den blå, og du vet at dette er rett linje, så du må være på den formen. Så det oppgaven da går i, finn Arne og Bjørnar for den blå. Det er oppgaven. Så la oss si at du får slengt i fanget den figuren her. Og så går oppgaven, finn et uttrykk for den blå. Och då säger du, okej, okay, jag ser att den blå är i rätt linje, då må det vara sån. AX plus B. Alltid. Och i rätt linje så är det sån uansett. Så det betyder att uppgaven min består i att finna Arne och finna Björnar för den blå. Så startar vi med att finna Björnar först då. Och
Var det helt forståelig? En gång till. Ja. Ja, det är ett gott spørsmål. Alltså du spør månen heter f av 0. Det som är saken då är att det här är f av x och jag kan välja vilken x vilken värde x:en ska ha hela tiden. Jag kan välja det. Det är en variabel. Det är den vi plottar. Och x kan vara och hvis x:en är 1 då, vad är y:n då? Hvis x:en är 1 Hva er f av x? Nei. Hvis x'en er 1, hva er f av x da? Ja. Og så skal jeg ta et litt vanskeligere spørsmål da. Hvis f av x er 1,5, der. Hvis x'en mener er 1,5, der. Hva er f av x da? Ja. Det är det. Hvis x:en är 2. X:en är 2. Vad är f av x då? F av 2. Vad är f av 2? 3. Spör samma frågor en gång till. Vad är f av Hva er f av 1,5? Ja, det er rett. Hva er f av 0? F av 0 er minus 1. Det ser vi av figuren. Ja, kan du si. I velger x-tek 0 for å få bjørnar alene. Kan du si? Det er en måte å bestemme bjørnar på. I velger x-tek 0 for å få bjørnar alene. Du kan, hvis oppgaven er å finne Arne og bjørnar, så kan du alltid gjøre det. For hvis de vil finne bjørnar, når jeg har for eksempel en figur, eller jeg skal bare finne bjørnar generelt, skal jeg til å si i forbindelse med linjære ligninger, så setter jeg bare x'en lik 0. For da er det bare konstant ledde som overlever. Da skal jeg fortelle dere et 2000 kroner spørsmål. Følg godt med nå, for det her er egentlig akkurat samme spørsmålet. Akkurat samme spørsmålet. La oss si at vi har en kvadratisk funksjon. Er dere som husker i hodet hvordan en kvadratisk funksjon generelt ser ut? Det er... Det her er en generell linjær funksjon. Og nå skal vi ha en kvadratisk funksjon. Hvordan ser en kvadratisk funksjon ut? Ja... Jeg setter lite plass der, kan være generelt et koeffisient der, et tall kan være der, pluss gange pluss, la oss si noe helt hypotetisk, at den der, grafen der, 1, 2, 1, 2, 3, går noe sånt. Sånn, la oss bare si det. Så gjør jeg sånn som her. Vi setter f av 0. Hva er f av 0? Det er samme som a gange 0 opphøyd i pluss b gange 0. For det at det står 0 der, betyr at jeg skal velge x'en lik 0. Enig? Plus c. Hva er det lik? Det er bare c der. Så det er et strek der, og et strek der.
Ja. En, to. Av figur ses. Dersom x'en lik null, hva funksjonsverdien da? Dersom x'en lik null, hva funksjonsverdien da, gitt at grafen ser sånn ut? Vi har fått 0, c og 3 som alternativ. Dersom funksjon f av 0, dersom x'en lik 0, hva funksjonsverdien da? 3. Hva konklusjonen utifra den røde rammen her? Ja. Et siste kjempekort eksempel. Hvordan ser en generell tredjegradsligning ut? A gange x opphøyd i pluss bx i andre pluss cx pluss David. Hva slags spørsmål tror dere jeg vil spørre nå? Og la oss si at den her ser sånn ut. Sånn. Og så det 1, 2, 3, 4. X, f av x. La oss si den ser sånn ut. Hva slags spørsmål tror dere de har lyst til å stille nå? Oppgave. Finn David. Finn konstantleddet. Finn de faste utgiftene som firmaet har. La oss si at dette var en kostfunksjon. La oss kalle det kost. Du har C der da. K for kosta. Kostfunksjon. Dere økonomisjefer i et firma som har en kostfunksjon. Og la oss si da at dere har modellert den kostfunksjonen til å være en kubisk funksjon, altså en tredjegradsligning. Og la oss si da at klart at jo flere ovner, jo flere lite brus eller hva det skulle være dere produserer, jo større blir kostnadene. Men før dere helt tatt starter, i det øyeblikket dere har produsert 0 liter brus og 0 antall varmeovner, så har dere fortsatt oppstartskostnader, bare for å sette i gang maskineriet, så har dere oppstartskostnader. Og hva er det den der representerer? Oppstartskostnadene. Det betyr, hvis, før du helt tatt produserer, starter å produsere, altså x lik 0, der x er antall varmeovner eller antall liter brus. Da er du interessert i å finne den der. Og la oss si da, helt hypotetisk sett, at kurva går noe sånt. Og så skal vi finne David. Da finner vi da, når vi har produsert 0 varmeovner, eller 0 liter brus, gjør vi da.
Da får vi A gange 0 I tredje pluss B gange 0 I andre pluss C gange 0 pluss David som lik David. Og det som kan være bra, sett en strek her og en strek der, for at det mellomregning, og det veldig lurt å føre skikkelig, for at hvis du fører slurvete, garanterer jeg at du misforstår, og det blir feil. Altså til og med I vil ha trøbbel med å forstå det dere skriver, hvis dere skriver rotete. Og akkurat det samme med brøkk. Så med en brøkk så skal likheten og brøkken komme på samme nivå, og så brøkken skal ikke komme der og komme likheten der nede. Så du må ha riktig etasje, altså. Jeg tenker på hvem du trenger å gjøre regninger, for du vet når du ganger, så trenger du å prøve det, men du vet at det det som står igjen. Ja, du gjør det. Sjekk at det her tar litt overkill. Se det her for å understreke et poeng. Men her det såpass opplagt, når du har x lik 0, så vil alle x'ene forsvinne, selvfølgelig. Så når vi gjort det her et par ganger, så dropper vi mellomregninger. Men 2-3 første gangene kan vi gjøre det. Og så blir vi så gode etter hvert at vi dropper. Blir vi litt lat. Men her velger jeg å gjøre det bare litt detaljert. Av figuren. Hva K? Hva var det de kallte? La oss bare si det. Hva kostnad av 0? 4. Hva Hva konklusjonen? Hva den faste kostnaden til Oscar-skiltet? 4. Får vi pause.